Noen ganger, når jeg ute blant folk, tømmer hovet mitt helt. Prøver ikke å tenke en eneste tanke. Jeg stenger alt ute. Og så plutselig, inni hovet mitt, så skriker jeg. Jeg vet jeg spesiell. Helt siden jeg var barn, har jeg visst det lå noe i meg. Noe annerledes. Jeg var forutbestemt for storhet. Men jeg fant fort ut at det ikke klærne som skaper helten, det er kreftene han innehar. Så mens jeg mange var opptatt av om jeg skulle ha truser ut på buksa eller på hovedet, så hadde jeg allerede kastet den. Kom tilbake! I den tro at jeg kunne gjøre meg selv usynlig. I drømmene mine så så jeg meg selv teleportere og styre tida. Mens i det virkelige livet lot utviklingen vente på seg. Men jeg gir ikke opp. Jeg vet jeg vil finne min kraft. Og det er derfor at når jeg er ute blant folk, så tømmer jeg hodet mitt og skriker. Skrik i håp om at noen skal prøve å lese tankene mine. Og vil skvette til og avsløre både de selv og deres krefter. Så de kan hjelpe meg med å finne mine. Ja, hallo. Heisan, prater jeg med Arne? Ja. Så du hadde hengt opp et plakat på butikken? Ja. Det skjer litt lite på min front for tiden. Så jeg kunne gjerne tenkt meg det der, ikke? Er det noe edition, eller? Nei, jeg tenkte vi kunne begynne rett på. Så det går bra? Ja, jeg satser på det. Så da treffes vi vel kanskje rundt om? Ja, det må sikkert. Nei, men... Ha det bra, da. Ha det bra. Salt i kaffe. Den så jeg ikke komme. Det var bare noe jeg fant på. Men du har ikke merket du har fått noen krefter enda. Har du det? Nei. Du? Nei, det er dårlig med det. Skal vi prøve en uke til? Ja, hvis. Ja, hvis du vil. Ja, jeg vil. Ja. Ja. Stilte du med ananas? Jeg sa jo ikke like ananas.
Okay. Bra jobba, gutter. Dere virkelig ekte hverdagshelter. Hørte du hva han sa? Hverdagshelter. Jeg hørte det. Kanskje ikke vi trenger de der superheltkreftene likevel? Nei, kanskje ikke. Men jeg må liksom gå i, da. Hvis jeg skal rekke bussen. Ja, selvfølgelig. Men du treffer den på tirsdag? Ja. Batman har jo ingen superkrefter. Han en helt vanlig mann. Men Batman har Robin. Batman har Robin. Kanskje det alt han trenger? Men kanskje